Velkommen til Pawtucket stadion. Oi, hallo! Der var dere jo! Tenk å møte på dere her! I dag har jeg skaffet alle sammen VIP-billetter til kveldens Purr and Pounds-konsert. Jeg kan trygt si at jeg er deres aller største fan! Nei! Du kom inn! Du kom faktisk inn! Vel, en av deres største fans. I alle fall, bak scenen tilgang! Vi er Purr og Pounds. Åh, Savanna, du høres ikke bra ut. Og hvis ikke sangerinen vår har stemme, så må vi kanskje avlyse hele showet. Åh, nei! Kanskje vi kan finne en annen. Hører dere det jeg hører? Men hvor skal vi finne noen nå, så nær konsertstart? Jeg har vikaren deres her! Klikk, jeg trenger en mikrofon, og det er fortere enn svint! Jeg kan alle sangene deres, og jeg er deres aller største fan! Å nei, jeg tror ikke systemet tåler dette! Det kommer til å eksplodere! Takk for meg, Pawtucket! God natt! Vet du, jeg tror jeg føler meg litt bedre. Jeg burde gå på i kveld. Everybody wanna be like us. Everybody wanna be this tough. Everybody wanna get you my love. But can everybody ever be this fly? All ladies up in this place. Tell me how you gonna rock this way. So fun, so fire. Can everybody ever be this fly? Utrolig! Etter at jeg prøvesang, så ble Savanna mirakuløst frisk og kunne gå på likevel. Det kan bare bety én ting. At hun sang seg gjennom med sår hals for at publikum skulle slippe å høre på deg. Stemmer min harmonie!